Hi, Uda, gerade. Hallo, ja. Hi. Hi. Wie geht es da? Ja. Ja. Hallo, ja. So. Soll ich dich grüßen? Ja. Ja. Hallo. Hi. Hi. Das ist der Badehof? Ja. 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 Nein, ich war schon im Bett. Hallo. Wie ja.
Hei, god dag! Brine? Nei, Eggersund.
Danke, sorry. Mare, Igni, ha einen guten Tag. Hade. Hade.
Stein. Parigli, Aran. Thank you.
ماشي. Thank you.
Hallo? Ja, vel, det er bra til stedet. Hvor skal du? Jeg skal til Brusand. Brusand? Ja. Ok, jeg kan ta deg. Fordi jeg kjører tom nå tilbake til... Hei, skal du nordover? Hvor skal du? Nærbø. Nærbø? Ok, jeg kan ta deg. Ja. Jeg kjører tilbake tom til Brynne, men du kan gå med meg. Fine. Hallo. Hei, jeg er fra Andy.